Ja, god formiddag. Ja. I Tanzania der sier vi Bwana Asifiwe. Det betyder priset være Herren. Og vi er taknemmelige til Gud, at vi kan få lov at være her i dag. Egon og jeg, men også at alle der har det kommet, for ellers har det blivet lidt tomt og koldt, tror jeg. To uger siden, det er sikkert de fleste ved, tror jeg, at der fik Danmark en konge. Vi havde en dronning, som hun er blevet gammel, så hun abdicerede og besluttede, at nu skulle sønnen overtage. Og gamle dronning, alle danskere, elsker hende højt. Men jeg tror også, at vi bliver glade og tilfredse for den nye konge, vi har fået. Tre dage efter han havde blivet konge, så kom der en bogud, som han havde skrevet, selvfølgelig med hjælp af en hel masse. En kronprins eller konge sidder jo ikke og skriver bøger selv. Så han havde fået hjælp, og den kalder han for kongeord. Og det var klart, når den kom ud i butikkerne, den blev solgt ud med en gang, så de måtte jo få trykket flere og bringe ind flere i butikkerne. Så var det, jeg tænkte på, ja, jeg har også en konge. Kongernes konge og herrenes herre, Jesus Kristus, som er i himlen. Og ved du, han har også en bog, som hedder Kongeord. Vi liker at kalde den for Bibelen. Og det er så bra at læse i hans kongeord, i Guds kongeord, i Bibelen, og få inspiration og styrke til at leve det liv, som vi nu må leve, mens vi er her på jorden. Vor konge, som er kongernes konge, han er konge over alle konge. Også over vores nye konge i Danmark, over kong Harald, og hvad det nu ellers hedder rundt omkring i verden. Herrenes herre, han er herre over alle vores præsidenter. Selv over den præsident, som vi har i Tanzania, som forresten er en kvinde. Den første er muslimsk kvinde, men hun er en kvinde i alle fald. Den første kvindelige præsidenten, vi har i Tanzania, jeg tror faktisk i hele Afrika. Jesus, selvom hun er muslim, så er han hendes herre. Og jeg er så taknemmelig for, at den konge, som jeg tror på, han giver os et evigt liv. Og nu skal jeg passe på, at jeg ikke har begyndt at prikke alt for længe her, men for Egon vil jo gerne have ordet. Jeg ser, at han sidder og tripper lidt nervøs. Men når der går ud, og der har sikkert set det, når der kom ind også, at vi har et bord, vi har. Der ligger sådan en brochure med en fin liten gyt her, ind af gyttene, som vi har på vores skole. Og det skal jeg sige lidt mere om et lidt øjeblik. Men også, hvis du er mere interesseret i at vide mere om vores arbejde. Vi har jo været i Tanzania i 50 år. Stort arbejde med flere bibelskoler, skoler, kirker. Plus at det vigtigste for os, det er, at vi rejser rundt i landet med et team, hvor vi holder store møder udenfor, og mennesker bliver frelst i tusindvis. Det er ganske vanligt, når vi har været 5 dage i en plads og rejser derfra, at så har vi fået nedskrevet navne på 2.000 personer, som har givet deres liv til Jesus. Og det er jo så fantastisk. Det er ikke Egon og mig, men det er vores konge og vores herre, som gør det der arbejde. Hvis du har lyst at vide mere, eller hvis du har lyst at være mere støtte, eller blive medlem, fordi der er flere ting her, du kan støtte arbejdet hver måned, eller du kan også blive medlem, du kan gøre begge dele, så vil jeg sige, så er der nogle ting, du må udfylde her. Og hvis du bliver medlem, så vil jeg give dig en bog gratis, som Egon har skrevet. Den kan du få med dig hjem, så hvis du bliver medlem. Det koster 250 kroner i året. Hvis du bare vil støtte os lidt ind imellem, så kan du selv bestemme beløbet. Der står også det i den der folderen. Vi har en liste liggende, hvis du har lyst bare at få e-mail med lidt opdateringer for vores arbejde, kan du skrive navn og e-mailadresse på. Og den her bogen kan du købe i dag, hvis ikke du vil have den gratis og blive medlem. Købe den for 100 kroner. Vanlig pris er 249, så det er et vældig godt tilbud. Men her i januar er det jo sådan ytsalg og tilbudsmåned overalt, hvor vi kommer. Vi har heldigvis fået mulighed for at vipse, det har vi ikke haft tidligere, men du kan også betale kontant. Vipse eller kontant, 100 kroner, så får du den her bogen med dig hjem. Den handler en masse om vores
Litt personlige ting, men også vitnesbyr om hva Gud har gjort gjennom vårt arbeid. Alle de år vi har vært i Tanzania. Og så har jeg en mappe liggende med, det var det jeg sa, jeg skulle si litt mer om bildet av den her gutt som går på en av våre skoler. Vi behøver faddere til en del av barna som går på skole, fordi foreldrene ikke kan betale for dem. Det koster litt penger å gå på vår skole. Det er en privat skole. Det gir en veldig god utdannelse. De lokale skolerne er dårlige, derfor barna ikke noe spesielt god undervisning. Så vi har omkring 1000 barn på våre skoler. Hvis du vil hjelpe å betale, så kan du blare litt i mappen som er liggende på bordet og se hvilke barn du har lyst til å ta. Du kan få et helt eller delt fadderskap. Og jeg har også priser liggende, så du kan se derpå. Så la oss treffes ved bordet når vi er ferdige her. Bwana Yesu asifiwe. Det er veldig enkelt å svare på. Man sier bare amen. Nafurahi sana kuwaona leo. Ja, det er ikke feil det. For jeg sa jeg er veldig glad for å se deg alle i dag. Så det er sant. Tanzania, der bor 62 millioner mennesker. Tanzania har 130 stammer. Noen av stammerne likner dem som er sånn langt opp i Sesdalen. Nei, det var en joke. Men det jeg forsøker å si, stammerne kan være veldig forskjellige. Hver stamme har deres eget stammespråk, og de er veldig forskjellige stammespråk også. Så har vi et nasjonalspråk som binder nasjonen sammen, det er Kiswahili. Så vi preker på Kiswahili. Så i dag, jeg håper det er ok at det blir sånn litt annerledes, er det det? Enn som vanlig, er det ok? Ja, for vi er ikke sånn helt normale. Bare så dere vet det. Ikke sant, så dere er klar over det, hvorfor vi gjør som vi gjør det, for vi er ikke helt normale. Du kjenner 50 år. For det første så kommer jeg fra Østersjøen, Bornholm. Og han er kommet fra Jylland, Randers. Og så bodde vi 4 år i Norge. 2 år på Tonstad i Sirdalen, og 2 år på Sandnes. Og derefter reiste vi til Tanzania i 1974, og det er nå 50 år siden. Og siden har vi vært der. Så vi ble litt miljøskadet. Det betyr at det må bære over med oss. For vi kan ikke gjøre for det. Det er slik vi er. Så, ja, det er veldig annerledes. Veldig, veldig annerledes. For mange, mange år siden vi skulle ut i en landsby, sånn der formede han og meg, og har gudstjeneste, og det er et område hvor det er ingen store tre er. Det er bush. Veldig tørt. Og de bygger med det treet som de kan få tak i. Og det var ikke høyt til taket som det her. Det var veldig lavt. Og du vet, akkurat som jeg, du stiger opp på plattformen. Det var ingen plattform. Og de lurte på hvordan Egon, som er litt høy i forhold til dem, han skulle stå og preke slik her, for det var veldig lavt. For jeg vet, stolene, det var ikke stole, benker, jeg vet ikke om du kan kalle dem benker. Det var sånne tre stykker grener som de hadde. Og når du satt der og skulle reise deg og prise Herren, så sa de i buksa, ah! Bare for å forklare hvordan det kan være i Afrika. Men så de her, de var ikke så dumme, ser du. Så når jeg skulle stige opp på plattformen, som ikke var en plattform, fordi jeg var for høy, det var ikke høyt i taket, så hadde de gravd et hull. Så jeg stig ned i hullet, der passte høydene. Se, evangeliet passer inn til alle kulturer. Det er det som er fantastisk. Vi har startet noen menigheter under tre. Faktisk mange menigheter har startet under tre, fordi man har ingen bygning. Men du holder noen møter, og du må ha skygge for solen. Den er sterk. Så samles det under stort tre. Og noen er under treene, det er svære busker, så hugger man det hull, og så går man inn i buskene, så har man møter. Og fantastisk, Jesus han er der. Jeg er glad for slik en bygning her i kveld, for ja, det er ikke så kaldt akkurat nå. Jo, faktisk for oss var det 5, 6, 7 grader. Det har vi aldri i Afrika. Aldri. Når vi kom den 4. januar og landet på Kjevik, så var det minus 10 grader. Hvor vi kom fra var det pluss 30. Så når du steg ut av flydøren, så var det... Og så skulle vi hen av vår bil hos Hertz. Det var jo så mye snø, mye snø. Så sier de til meg, det er godt du kom i dag, og ikke for 3 dager siden, for da kunne du ikke få bilene.
Slik har vi det ikke. Vi har mye støv, vi har mye modder, og når det er regntid, så regner det. Nå, men det var ikke det jeg skulle si så mye om. Men når vi møter afrikanere, er det jo ikke som vi er, eller som, ja, vi er. Ja, når vi kom til Tanzania for 50 år siden, så var det en av pastorene som vi pratet sammen, så sier han til meg, Egon, hvis du lever lenge nok her i Afrika, så blir du svart som vi andre. Jeg trodde det var en joke. Fant ut han var helt der. Det var helt seriøst. Så jeg trakk litt på det, sier, kanskje jeg blir litt solbrent, men altså blir jeg svart som... Men da ble han litt sinnet på meg, altså. Så sier han, hvis jeg flytter til Skandinavia, lever der lenge nok, så blir jeg hvit. Det er 50 år siden han sa det. Jeg ser ham en gang imellom, så minner han om det, så sier han, Egon, glem det, jeg visste ikke bedre. Det som er fantastisk i Afrika, som kanskje er annerledes enn i Skandinavia, du kan prate med alle mennesker om Gud. Alle mennesker det går på, det er ikke det minste vanskelig. Fordi alle er oppmerksom på og vokset opp med en kunnskap om at det finnes en åndelig verden. Og alle har vært forbi trollmannene. Jeg vet ikke om på Hegeland om det finnes noen trollmenn. Er det noen trollmenn på møte i dag? Må kikke litt rundt da, om det er noen trollmenn. For det hender rett så ofte på mine møter i Afrika, der sitter trollmenn. Men de har klett seg normalt på, så du kan ikke gjenkjenne dem. Og mange trollmenn er blitt frelst. Det er så fantastisk. En av dem jobber sammen med oss, har gjort i mange år. Han heter Paolo Mitanga. Hans far var trollmann. Han er den første fødte som ble en trollmann. Men så kom Jesus og ødela det hele. Jesus, han ødelegger noen ting, han. Og det er faktisk veldig bra han gjør det. Og så, hans efterfølgende bror, han måtte bli trollmann. Men så ble han også frelst på våre møter. Så nå er det ingen trollmenn i slekten lenger. Og det kan man si, sånn pent stille på norsk, halleluja til. Så, nå skal jeg ikke forsøke å gjøre det til å bli nordmenn. Nei, det var feil sagt. Det er jo nordmenn på Hegeland, ikke sant? Men jeg skal ikke forsøke å gjøre det til afrikanere. Det er ikke det jeg forsøker. Heller ikke forsøker noe som helst alt. Men jeg har lyst til å ta deg på et møte, som vi har et møte. Vi hadde noen møte i Bujumbura, Burundi, rett før jul faktisk. Den menigheten ble startet for 4 år siden. 4 år siden. 4 år siden. I dag er det 5000 medlemmer på 4 år. Jeg liker sånt. Og jeg liker ikke sånt. Kanskje det er litt vanskelig å få 5000 medlemmer på Hegeland. Jeg vet ikke hvor mange der bor. Bujumbura er en stor by da. Og det var sånt liv. Og så kikker på den ene veggen. Det var til høyre når du står og preker. Så var det krykker og korsetter og alt slik som syke folk har hatt på kroppen. Når de kom på møte, så ble de helbredet. Så ble de hengt opp på veggene. Og så jeg noe som jeg har sett veldig mye i mitt liv. Men jeg så noe som jeg aldri har sett før. Mer enn 3000 briller var hengt opp. Fra svaksene og blinde som var blitt helbredet. Innenfor de siste 4 år. Det gjør noe med meg. Så jeg har lyst til å ta det til søndag formiddag. Det er søndag i dag, ikke sant? Så det var søndag formiddag. Og koret, det var veldig fint kledd på, og veldig stilige. Men så ble det sånn begeistring og sånn glede, som er vanskelig å forklare, med mindre man selv er til stede. Det rimet faktisk. Ja, det gjorde det. Det ble helt overrasket over. Du kjenner i den vestlige verden, og ikke misforstå meg for kultur er kultur, men det er faktisk lov. Det er lov, ifølge Guds ord, å være litt begeistret. Det står i Bibelen. Der står faktisk at gleden i Herren, er vår styrke. Så når de så sang, så kom det sånn begeistret og glede. Nei, hvorfor skal jeg fortelle det? Det kan jo se det. Det er videoklipp nummer 10.
Se, kanskje jeg skal forklare litt også. Hvorfor jeg ble sånn? Ja! For det er to hovedstammer i Burundi. Den ene heter Tutsi, og den andre heter Hutu. De to stammer har aldri kunnet gå sammen. Det er det samme i Rwanda-nabolandet. De bekriger hverandre, har gjort i mange år. I Tanzania har vi hatt kjempestore flyktningeleire, hvor vi har vært og prekt for dem. Både fra Rwanda og Burundi. Og så kommer du til en menighet som er startet for 4 år siden, hvor man har glemt om man er Tutsi eller Hutu. Man har glemt at man er fiende siden man var barn. Hvorfor? Fordi Guds ord alltid bringer fred og forandring og forvandling. Derfor var det sånn befrielse som kun Gud kan gi mennesker. At man glemmer at man er fiender. Født fiender. Nå er man venner, fordi man er én frelser. Man er én herre. Det gjør meg sånn, ja, litt begeistret. Litt begeistret. Jeg vet om folk noen som har til og med jobbet hos oss, de var småbarn når de flyktede. Fordi jeg skal ikke gå inn på hvordan man drepte folk, det er så djevel, så det kan jeg ikke uttrykke her. Men de der småbarna kan ikke huske noe som helst, de var babyer, noen tok dem med. Og når de kom til Tanzania, så var de både foreldreløse og familieløse, de andre ikke, fant aldri ut hvor resten av familien var. Sannsynligvis var de fleste nedslaktet. Eller i Syd-Sudan, som vi også jobber i, er det en stamme som heter Noor-stammen. For 10 år siden bare. 10 år siden. Kun 10 år siden. Ble 400,000, det er tallet for UN, nedslaktet fordi de tilhørte den stamme. Så den søndag formiddag besøkte jeg deres menighet. Og de er spesielt kjære dere. Å være til Guds tjeneste en menighet hvor at så mange mennesker for 10 år siden ble nedslaktet. Nå, men så springer vi videre. Vi jobber i et land som heter Nepal. Det er hinduer. Se, Gud elsker alle. Noen hinduer er veldig harde motstandere av de kristne. Og den kirke som vi var i på grensen til India, den mannen som plantet den kirken, ble frelst. Han var skolelærer, men ble frelst. Hindu ble frelst. Så startet han menigheten, så ble han satt i fengsel. Er det noen av dere som har vært i fengsel? Kanskje drevet fengselsmisjon, men ble satt i fengsel. Ikke fordi du var kriminell, men fordi at du møtte Jesus. Så satt han en tid i fengsel, så slapp de ham ut igjen. Så tok han til den neste landsbyen, og så plantet han en ny menighet. Og så var det for mange der kom til å tro på Jesus, så ble han satt i fengsel enda en gang. Jeg vet ikke hvor mange ganger han har vært i fengsel. Hver gang han kommer ut, så går han til en ny landsby og planter en menighet. Det gjør noe med meg. Så, videoklipp nummer 15. Det er litt voldsomt, for dere er så stille her. Men jeg våger å vise den allikevel. Og den gutten der med den gule t-shirt på, han var altså demonbesatt. Vet han noe om demoner? Ja, det står i Bibelen. Det står mye om det i Det nye testamentet. Til og med Jesus, han sa, gå ut i hele verden og forkynne evangeliet for alle skapene. Den som tror blir døpt skal bli frelst. Disse tegn skal følge dem som tror. En av dem kaster ut
demoner. Det gjorde Jesus også. Den unge mannen, han var så demonbesatt. Noe så voldsomt. Men vet du, kraften i navnet Jesus er større enn hver djevel og hver demone. Så vi hadde ikke noe valg. Vi måtte kaste demoner ut av ham. Og når han var blitt fri, det var sånn en... Klarer ikke beskrive det. Den forvandling, den forandring som skjedde ham når han ble satt fri fra demonene. Og hvis dere hørte efter, så falt de bare, falt de sang, og noen skrek voldsomt. Dem der skrek, det var dem som var demonbesatt. Det var ikke en lovprisning til Gud. Men når de ble satt i frihet, så ble det slik en glede. En glede. Det kan være at jeg stiller spørsmålstegn ved mange ting, men når du plutselig opplever slike ting, hva gjør du så? Går du hjem, eller ringer du efter? Ja, hvem skal du ringe efter der ute? Langt ute, ingenting. Veien kan du ikke kalle for vei. Første dagen vi kjørte det ut, så gikk bilen i sunt. Det var et hjulspor. Men langt ute er det mange mennesker som har bruk for det som du og jeg har fått. Evangeliet om Jesus. Amen. Så, du vet, jeg vet ikke om dere, men jeg har jo sagt det gjennom livet, det skal jeg aldri gjøre. Det skal jeg aldri si. Det skal jeg aldri gjøre. Er det noen av dere som har sagt, det skal jeg aldri gjøre? Var det en enkel en som nikker? Andre har ikke skjønt hva jeg har sagt, eller forstår ikke mitt norske. Men jeg ender meg, jeg har sagt mange ganger, det skal jeg aldri ha. Jeg har sagt, jeg skal ikke ha kirke, jeg er ikke pastor, evangelist. Men her for 10 år siden så startet vi vår egen menighet. Og ut fra den menigheten, i dag har vi 17 menigheter rundt om i Tanzania. Vi har hjulpet mange andre med å starte, men det er våres. Jeg har sagt, bibelskole skulle jeg aldri ha. Jeg er ikke bibellærer. Ja, bibel er veldig fine, men noen de graver seg ned i bibelordet. De underviser, de går på dybden, de lurer på for nå kommer de opp til overflaten. Jeg er evangelist. Jeg underviser på bibelskolen, men som evangelist. Så jeg skulle aldri ha bibelskole. Jeg skulle aldri ha barneskole. Hva skal med barneskolen? Jeg gikk på skole på Bornholm. Jeg hatet skolen. Jeg gjorde det. Jeg likte ikke skolen det hele tatt. I dag har vi 4 barneskoler. Så ikke si, det skal jeg aldri. Gud kan gjøre noe helt annet. Så i 30 år i alle fall har jeg blitt invitert til Pakistan. Pakistan skal jeg aldri til. Det er jo muslimsland. Ikke kun derfor, men på grunn av andre ting. Jeg skal aldri til Pakistan. Siste år så var jeg i Pakistan. Og i år skal jeg tilbake til Pakistan. Jeg har lyst til å ta deg med på en møtekampanje. På stadion, fotballstadion. I et muslimsland. Sent på kvelden. Nummer 1. God wants to bless you. Hallelujah! Are you ready to be blessed? I'm praying you go home tonight. And more. God wants to bless you. But you have to give yourself to Him. He's healing you. God loves you so much. But after prayer, God has released her from the demons. Praise the Lord. Hallelujah! This man is saying he came in this meeting last night and he couldn't walk properly because on his right side there is a gap.
But after prayer, he started to walk. This lady had stone in her kidneys and she had severe pain. But she said when Dr. Egan prayed, she was totally healed and she's happy now. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. God bless you. Den byen lå på grensen til Afghanistan. 45% av befolkningen er Taliban-muslimer. Det visste jeg ikke når jeg kom. Jeg ble passet, de passet godt på meg. Jeg hadde ti soldater med maskinpistoler som passet på meg. Plus en personlig bodyguard med pistol i beltet. Jeg kunne bare bo på ett hotell som ble anvist meg. Det var nesten som en fengsel. Det var fint hotell, men det var nesten som en fengsel. Jeg kunne ikke gå ut. Når jeg skulle ut noen plasser, så var det under politibeskyttelse. Det er mindre interessant. Det som er interessant, det var, jeg hadde akkurat sjekket inn på rommet. Halvtime efter så ringer telefonen. Ja, det er resepsjonen. Unnskyld, vi ringer til deg. De kalte meg pastor. Men vi er noen stykker her som har bruk for forbønn. Kan vi komme på rommet ditt nå? Et muslimsk land. Jeg har bodd på mange hotell rundt omkring i verden gjennom årene. Det er ingen som har ringt til meg fra resepsjonen og be om forbønn. Det hendte flere ganger. Hver gang jeg skulle ned i restaurantene spise, eller bare ned i lobbyen, så var det noen, pastor! Det var ikke sånn slik skandinavisk. Kan du be en stille bønn for meg? Det var helt uredd. Og alle kikket på oss. Jeg ba for dem høyt og tydeligt. Og når jeg skulle reise hjem igjen, for jeg satte min fot i døren inn til lufthavnsbygningen, og så jeg satte min fot inn i flyet. Jeg har ikke peiling på hvor mange mennesker jeg ba med. Det var soldaterne. Det var immigrasjonsfolkene. Det var tollerne. Det var dem alle sammen. Til sist kom det øverste sjef for lufthavnen og ba om forbønn. Og endelig når jeg fikk lov å gå ombord på flyet som den siste passasjeren, så før de meg hentet flydøren og sier, nå kan vi ikke gå med deg lengre, så sier han, nå må jeg gjerne ha min veske da. Så han som holder min veske, han sier, du får den og lov bedt for meg. I et muslimsk land. Folk, mennesker omkring i verden, lenges efter noe som de ikke vet hva er. Men det som det er, det er en person. Hans navn er Jesus. Så mange mennesker befrelst. Og til siste, lille klippet jeg skal vise, nummer to, det må jeg forklare litt. Jeg var så dypt berørt. Jeg er bestefar. Jeg har 10 barn. Ja, oldefar også. Jeg er veldig gammel. Når vi fikk vår første barnebarn, så diskuterte vi om vi skulle ha farfar eller farmor. Så sier han, vi skal være besteforeldre. Hør hva ordet sier. Beste. Beste. Så vi har 10 barnebarn, og vi har 3 oldebarn. Så vi må være veldig gamle. Veldig gamle. Nei, så dagen før jeg skulle reise, så var det noen som fant en jentunge, baby, noen få dager gammel, på grensen mellom Pakistan og Afghanistan, som var slengt bort for å dø. Hvis ingen fant henne. Så Gud er så fantastisk. Før hun døde, og hun ville ikke leve mange timer, for det var utrolig varmt, så var det noen som fant henne. Så Gud vet om hver enkelt av oss. Gud har øye på oss. Og dem som fant henne visste om en mann inne i byen som hadde et barn hjem, så de ringte til ham og sa, vi kommer med en jentunge. Og så kom han og hentet meg på hotellet før jeg skal reise dagen efter, og sier, Egon, du skal be for det her barnet. Og jeg var så berørt, så jeg kunne nesten ikke få de engelske ord ut av mine lepper. Plutselig så slo det meg. Når jeg stod med denne jentungen i mine armer. Kastet bort. Ingen vet hvorfor. Ingen vet bakgrunnen. Absolutt ingen. Kastet bort
for å dø. Og allikevel så hadde Gud en plan. Det er ikke å spille i lotteriet. Det er Guds storhet. Det er Guds plan ved enkelt menneske. Så, ja, la oss se den. Thank you for caring for her. God bless you. Thank you, ma'am, for caring for her. God bless you. God will certainly bless you. Father, I pray in the name of Jesus. Hallelujah. You are the life giver. And you are so merciful. You're full of grace. She would be dead today. Yes. But because you directed some people to pick her up, you will give her future and hope. Yes. Thank you for your salvation power, for the mind and for the spirit and for the body. You have plans for each and every one. You know us before we were born. Mm. When we were in the womb of our mothers, you made plans for us and you made plans for her. Her parents were not able to take care of her, but somebody is taking care of her. And you are taking care for her. You will bless her. She will grow up and be healthy and strong and full of the glory of Jesus Christ. Yes. Thank you, Father. Thank you, Father. Bless this ministry. Bless this house. And bless those people who are caring for her. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. About the name. About the name. Hva med navnet? Hun hadde ikke noe navn. Bare tenk tanken. Mennesker uten navn. Så de har sagt til meg når jeg skal be for henne at du må gi henne et navn også. Og min karusell, den kjørte fort. Hva skal hun hete? Jeg ble tatt på sengen. En ting å be for henne, men en ting å gi henne et navn. Så jeg landet. Hanna heter Hanna. Og hun var ikke med meg, og det var på grunn av sikkerhet at hun ikke var med. Så jeg tenkte hun skal hete Hanna. Så hun heter Hanna i dag. Og hver eneste uke så får vi nye bilder og nye videoer. Og hun vokser, og hun har det bra. Tenk, i dette puslebildet, at Gud setter brikkene på plass. Det kan være tragisk, det kan synes umulig og håpløst, men Gud får alltid de brikker på det rette stedet. Det er fantastisk. Så nå vet jeg brukte jeg vet ikke, snart en halvtime på det her, men vi er misjonære, så vi må gi deg litt misjonsinnsprøytning. Ikke sant? At jeg kan få lukten av det, følelsen av det. Hvis du ser efter det negative, så er det utrolig mange, mange negative ting ved å bo i Afrika. Men det som holder liv igjen, det er alle de tusenvis av mennesker som blir frelst. Så er det alltid noen som sier, ja, er du nå sikker på at de ble frelst? Da blir jeg litt sint. Det må jeg ikke bli jo. Men da blir jeg litt irritert. Tror du ikke på at evangeliet virker? Når Bibelen sier, enhver som påkaller Herren Jesu navn skal eller vil bli frelst? Jo, folk kan falle fra. Men så når vi vet det i 50 år, og i dag er det mange, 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 mange flere kirkebygninger enn som det var når vi kom til Tanzania. Det alene er tegn på at folk blir frelst. For man bygger ikke kun en bygning som man kaller kirke fordi man skal ha en bygning. Men i Afrika bygger vi kirkebygninger fordi at folk har bruk for en plass hvor de kan tilby Gud. Frelst. Det er faktisk like i vår by som heter Arusha, hvis du går downtown. Eller la meg si det på denne måten. Hvis du kommer på besøk og søndag formiddag vil du gå til en gudstjeneste, du vet ikke du skal gå hen. Bare følg noen folk som går på veien med en bok under armen. De tar deg til en kirke. Du kan ikke unngå det. Det er umulig at unngå hvis du bare følger dem. De tar deg til en eller annen kirke, til gudstjeneste i en eller annen plass. Det er faktisk slik at
noen av kirkene ligger så tett i byen så du er nesten nødt til å synge på samme tid. Hvorfor det? Nummer ett, det er ikke glass i vinduene, det åpner vinduer, det er ikke kaldt, det er varmt. Nummer to, lydanleggene er så høyt skrudd opp, så det hører så langt. Og det kan vi se, det man ser det ikke fordi man besøker en gang, men vi kan se den forandring evangeliet har skapt i en hel nasjon. Det er bibelsk. Det er bibelsk. Så her i avslutningen da, vi må ha et Guds ord, ikke sant? Romerbrevet til 4. kapittel vers 17 står det, Gud, altså ikke et menneske, ikke en trollmann, ikke en engel, men Gud, der gjør de døde levende. Det er en veldig sterk setning. Gjør de døde levende. Tygg litt på den. Tenk litt på den. For mange år siden så hadde vi en medarbeider som før han ble vår medarbeider, døde. Ta den en gang, jeg kan si noen sier, hæ? For mange år siden hadde vi en medarbeider som før han ble vår medarbeider, døde. Kommer fra en liten landsby, fra en fattig familie, kristne. Mannen døde, så var det begravelse, og det er litt barsk. Fordi de var fattige, hadde ikke råd til en kiste. Så de bruker et hvit likkleder omkring den døde, og så graver de et hull, og så legger de tørt gress ned i bunnen, og så tar de den dødes kropp ned og legger der. Og nå skulle det jorden tilbake, over liket. Og mens de gjorde det, plutselig, til og med jeg smiler og ler, så hørte de der nede fra, hachu! Han nøs! Så måtte de få ham opp igjen. Og da ble det stor glede. Han var død. Det var rett før de hadde fått for mye jord over ham, så han ikke kunne komme tilbake igjen. Men i siste liten, så nøs han. Og derefter så ble han vår medarbeider. Jeg kaller ham, eller kalte ham, dead man walking. En død mann der går. Se det, det er bibelsk. Du finner det i Gamle Testamentet, du finner det i Nye Testamentet. Jesus oppreiste de døde, ikke sant? Ja, han gjorde det. Og selv Jesus ble oppreist ifra de døde. Tredje dagen efter han døde på korset, så sto han opp ifra de døde. Det er derfor vi er her i dag. Hvorfor skulle vi være her hvis Jesus var død? Hvorfor skulle vi være her? Kanskje vi drikker kaffe? Jeg hørte noe om kaffe efter møtet. Jeg kikket på kjøkkenet og så det var noe med kake også. Det kunne vi jo komme sammen for. Men vi kommer ikke sammen for på grunn av kaffe og kake. Men vi kommer sammen fordi Jesus han lever. Hebreerbrevet 13. kapittel vers 8. Han er den samme i går og i dag og til evig tid. Det alt det Jesus han gjorde før han døde, vil ikke ha noen som helst betydning. Kanskje en fin historie, men har betydning og effekt i dag, fordi han vant over den siste fiende. Han vant over døden. Derfor dem som er Kristus Jesus, skal ikke dø. Men nå lurer det litt. Jeg skal ikke dø. Du vet, man holmer og dør ikke. Jo, det gjør de altså. Men jeg skal ikke dø. Og når jeg kommer med slike statements, så kikker folk på meg, hva mener du? Er dine foreldre er døde? Mange andre er døde. Skal du ikke dø? Nei, jeg skal ikke dø. Hvorfor skal jeg ikke dø? Fordi jeg har fått et nytt liv. Det nye liv er den samme ånd som oppreiste Jesus ifra de døde. Guds ånd oppreiste Jesus kropp ifra de døde. Guds hellige ånd kommer inn i oss og tar bolig i oss når vi blir født på ny. Jeg er ikke kun en kropp. Jeg er en gjenfødt ånd. Så jeg skal ikke dø. Det er derfor at vi har et levende håp, som det står. Ikke kun et håp, men et håp som lever. Det er derfor vi kan si til hverandre, når noen kristne som elsker Herren ligger på dødsleiet, på gjensyn. Vi sier ikke farvel, men vi sier vi ses igjen. Den ånd
kan ikke dø, fordi Jesus han vant over døden. Nå har jeg lyst til å råpe hurra, altså. Og så er det sant. Det er ikke poesi eller en drømmetenkning, men det er en virkelighet. Jesus han kommer igjen. Men om han ikke kommer før vi... Nå er det vanskelig ord, jeg vil ikke bruke det, men jeg er nesten nødt til å bruke det for at jeg skal forstå det. Vi dør. Nei, vi dør ikke. Om vår kropp dør, og om du har handikapp i ditt legeme, om du blir bedt for aldri blir helbredet, er du i Kristus når du blir lagt i graven, på oppstandelsesmorgenen, så skal de blinde se, de døve skal høre, de lamme skal gå, for de får et herlighetslegeme. Vi dør ikke. Vi dør ikke. Vår kropp er underlagt døden, men vår ånd er en levende ånd. Hadde vi vært i Afrika, så hadde de stått på benkene. Men du behøver ikke gjøre det. Gud, der gjør de døde levende. Jeg er så takknemlig for når Gud, jeg vet ikke hvorfor Gud har kalt meg, men når han nå har kalt meg, at han har gitt meg et glad budskap. Et godt budskap. Et virkelig budskap. Et budskap som bringer håp i håpløshet. Som forvandler og forandrer det umulige til det mulige. Det er Egons fortolkning. Gud som gjør de døde levende. Men man kan også fortolke det slik, selv om det ikke er helt skriftmessig, så stemmer det med summen av Guds ord. Gud som gjør det døde levende i vårt liv. Vi kan leve, men noen ting er død. Noen ting er død. Jeg vet ikke om dere helt skjønner hva jeg mener. Men kanskje du har kjempet med noen ting, og så har du gitt opp. Og så dør det. Noen sier, ja, Gud hører meg ikke. Jo, han gjør det. Gud, han hører deg. Ja, men Gud svarer meg ikke. Jo, han gjør det. På et eller annet tidspunkt. Men skriften sier også, den som holder ut til enden skal bli frelst. Og der tenkes det ikke kun på at vi skal til himmelen, men også i vår daglige liv, ting som vi kan møte som er harde og vanskelige, som vi kjemper med. Og til sist så har du bedt så mye, kanskje fastet så mye, og så videre, og blir bedt for så mange ganger. Så akkurat det dør. Det vil si, du aksepterer på en måte at slik er det. Slik er det. Men det er faktisk feil. For hvis det stemmer overens med Guds ord, at Gud formår, Gud kan og Gud vil, og Gud formår, Gud kan og Gud vil, da må du ikke oppgi håpet. Gud som gjør det døde levende. Det kan være et ekteskap. Hvor kjærligheten er død. Ikke sant? Det var en gang at kjærligheten var levende. Han elsket henne over alt i verden. Og så hentet det noe. Kjærligheten ble kallet, kjærligheten døde. Og man har forsøkt å vekke det til livet. Men så Gud kan vekke det til livet. La meg bruke et sånn vanlig uttrykk. Vet du hva? Gud kan gjøre det slik at du blir forelsket igjen. Skjønner, alt kan bli en vane. Nå er vi jo gift snart i 55 år. To motsetninger. En fra en bondefamilie og en fra en fiskefamilie. Vidt forskjellige mennesker. Hvordan kan man elske hverandre i så mange år? Jeg ser på Øystein, han tenker på henne som sitter ved siden av ham. De kan dø! Vi er fremdeles sammen, men de kan dø. Vi er fremdeles ektefeller, men kjærligheten kan dø. Vet du hva? Gud kan gjøre det døde levende igjen. Vet du hva? Gamle folk... Nei, det skulle jeg ikke bruke. Jeg sa det aldri. Glem det. Vi er ikke gamle. Men ok, la meg bruke det. Gamle folk kan bli forelsket igjen. Eller dem som har kjørt fast i deres ekteskap, de kan bli forelsket igjen. Gud gjør det døde levende. Du får gjerne holde en i handen. Akkurat når man ikke preker, det må du gjerne.
Det gjør vi av og til. Faktisk hver eneste dag. Gud, han gjør det døde levende. Eller for eksempel i familiene. Kanskje du har eller vet om noen, hvis barna har gått en helt annen vei og endt ut i det forferdelige livet, alkohol, drugs, whatever, og du har bedt og du har opp til Gud, og Gud gjør ingenting, og så gir du opp, og så dør det. Ikke la det dø. Gud kan vekke det døde til liv igjen. Gud kan. Vi har sett så mange eksempler på det. Plutselig så vekker Gud det til liv igjen. Det som var dødt, er ikke dødt lenger. Eller din økonomi. Ja, noen kristne liker ikke at vi prater om økonomi, men du tenker jo på økonomi hver eneste dag. Du bruker jo penger hver eneste dag. Og hvis du ikke bruker penger, så bruker du plastikkort i alle fall. Ikke sant? Er det noen her som kan leve uten penger? Da må du gjerne gi meg oppskriften. For den har jeg ikke funnet ennå. Selv om vi er herlig frelst, så har vi fremdeles bruk for penger. Og noen av oss kanskje er så forgjeldet, så man har prøvd å ha ekstra jobb og forsøkt det ene og det andre for å komme ut av den gjelden man har gitt og man har offret, og ingenting hender, og til sist så gir man opp og så dør det. Men jeg er her for å profetere for deg i dag at Gud kan vekke deg til liv igjen. Gud kan oppreise den døde økonomi til å bli en blomstrende økonomi. Det finner du i Guds ord. Bibelen taler det om. Det kan være så mange ting. Jeg skal bare nevne for, jeg har skrevet alt for mange hefter, da blir vi ikke ferdige i dag. Men det skal vi være, for kaffe og kake, det er så godt. Ikke sant? Noen syke, jeg møter også, vi ber for så mange syke mennesker i Afrika. Mange ble helbredet. Hvis jeg skal fortelle alle helbredelsesmiraklene, de kan du lese om i boka mine, for jeg ble ikke ferdig, fordi det er så mange, og det er dokumentert. Til og med AIDS-syke, døende AIDS-syke, er blitt helbredet i nu et øyeblikk og gikk tilbake til sykehuset og ble testet og fikk dokumentasjon på at de var friske. Gud som vekker det døde til livet. Så er det noen som sier, ja, men jeg har bedt så mye for min tilstand, min sykdom og min plage. Kanskje Gud vil jeg skal ha det. Nei! Gud vil ikke at du skal ha det. Jeg vet det strider imot noen kristens oppfattelse at noen sier, ja, det er sikkert Guds vilje jeg skal være syk. Nei! Hva står det i Bibelen? Det står ingen plass i Bibelen. Ingen plass. Vet du, i himmelen er det ikke sykehus. Det er veldig bra å ha et land med mange gode sykehus. Jeg er ikke motstander av det. Ikke misforstå meg. Det er veldig bra å ha gode leger. Veldig bra. Det er veldig bra å ha god medisin. Men i himmelen er det ingen medisin. Eller apotek i alle fall. Eller leger. Jo, leger som er blitt frelst, de er i himmelen, men de er arbeidsløse. Det er ikke Guds vilje at vi skal være syke. Jeg vet at hellige kan bli syke. Jeg har også selv vært syk. Jeg har vært så syk som jeg var tett på døden. Så ikke misforstå meg. Men det er ikke Guds vilje. Bibelen sier, ved hans sår fikk vi legedomme. Vi skal ikke få det. Vi har allerede fått det. Så noen sier, men mange predikanter har bedt for meg, og så videre. Ja, det er sant, jeg tror på det. Men ikke slå deg til ro med at slik skal det være, for slik skal det ikke være. Gud kan vekke deg til livet. Du kan gå i seng i kveld og være dårlig til ditt legeme, og du kan våkne opp i morgen og være frisk. Se, Gud lønner dem som tror. Det er faktisk litt farlig å slå seg til ro med at slik skal det være, for slik har det alltid vært, når det ikke stemmer overens med Guds ord. Jeg tror du leser Bibelen. Gud er vekket det døde. Så når man ikke, når, jeg har sagt det flere ganger, jeg liker ikke å bli misforstått. Man kan bli misforstått fordi man ikke prater skikkelig norsk, for eksempel. Eller man uttrykker seg kanskje ikke tydelig. Men
Jeg har ikke møtt her i dag, så det har ikke noe med det å gjøre. Men jeg kommer til Danmark og møter noen av mine gamle venner. Og så jeg tør nesten ikke spørre dem hvordan det går. For det svar jeg får, jeg liker det ikke det hele tatt. Ja, sier de. Ja, vi har jo kommet til reparasjonsalderen. Reparasjonsalderen? Hvor står det i Bibelen? Hvor står det i Bibelen? Det står ingen plass i Guds ord. Jeg vet når man blir litt opp i årene at det ene og det andre det kan hende for legemet. Det får gå, jeg skjønner det. Jeg vet det, så ikke misforstår meg. Men jeg tror på at du kan unngå verkstedet. For jeg vet at Gud, han vil vekke deg til livet så vi kan være sunne og friske hver eneste dag. Se, hos oss, som jeg sa innledningsvis, 130 stammer der hvor vi bor, har vi Masai-stammen. Masai-stammen er litt spesiell stamme da. Det er det samme hva de er. Men de hopper. De kan ikke sånn danse sånn her. Men de hopper. Det skulle jeg ikke gjøre. Men det er magnetisk. Og noen av de her menn, de hopper så høyt, også damene, så det er helt overrasket. Så jeg har også begynt å hoppe. Så sier den hvite masaien hopper. Ja, hvorfor gjør jeg det? Ja, hvis du er glad, så hopper du. Ikke sant? Ja, hvis du er begeistret over Gud, han er så trofast, så hopper du sammen med dem. Og endelig, hvis du ikke tror på noe av dem, så er det sunt. Litt armbevegelser, litt benbevegelser. Det er sunt. Det er godt på kroppen. Ikke sant? Det er jo det. Absolutt er det det. Så når du kommer i reparasjonsalderen, den alderen, den passerer jeg. Jeg kjører utenom. Forbi. For jeg tror på at Gud er så fantastisk en Gud. Som er ikke alene vår Gud, men han er vår far. Så han vil velsigne oss når vi kommer opp i årene. Med sunnhet og helse. For hver eneste dag. Tror du på det? Tror du på det? Ja, hvis du ikke tror på det, så vil det ikke hende heller. Det skjer som du tror, sa Jesus. Hvis du tror jeg kan helbrede deg, så vil du bli helbredet, men hvis du ikke tror, Jesus kan fremdeles helbrede deg. Det skjer som du tror. Så du må innkode, for å si det på denne måten, Guds ord i ditt sinn og i ditt hjerte. At det er Guds ord som dominerer din tankegang. Det er Guds ord som dominerer ditt liv. Og ikke alt hva du kan finne på internettet, og alt hva alle andre sier som ikke har noe med Guds ord å gjøre. For alt det som finnes på internettet, og alt det andre sier, det forsvinner en dag. Men min Gud er fra evighet og til evighet. Hans ord endrer seg aldri. Jeg kjører fremdeles fort. Noen ganger. Jeg liker å kjøre fort. Og når jeg var ung, så kjørte jeg alt for fort. Det er sikkert flere der som har gjort det. Nå lover jeg at jeg skal slutte. Men når jeg var helt ung, så jeg hadde ikke motorsykkel. Jeg ville gjerne motorsykkel, men jeg gikk på skolen, hadde ingen penger, kunne ikke kjøpe motorsykkel. Min far ville ikke kjøpe motorsykkel til meg. Men min fars yngre bror, han hadde en veldig fin motorsykkel. Han sa, Egon, din far, min bror, han er så sta. Men du kan låne min motorsykkel så mye du vil. Bare ta den, du behøver ikke spørre. Jeg tok den. Og så jeg. Og så begynte vi å være kjærester. Og så ville jeg gi henne en tur hun satt bakpå. Og så, du vet, det var sånn remmen holdt i der, som dem som satt bakpå. Og så en dag tenkte jeg, nei, det er fint hun holder der, men jeg ville noe annet. Så satte jeg den første gir, og slapp jeg giret, du vet. Så hjulet i front gikk opp, rett i været, og hva hendte? Hun grep om meg. Kraften gjorde det. Og hun holder fremdeles godt tak i meg.
Jeg liker den kraft. Se, Bibelen sier evangeliet er Guds kraft. Gud har gjort det døde levende. Gud har gjort de døde levende. Det er en kraft som ikke er naturlig menneskelig, men det er Guds kraft. Eksplosivt. Bare den tanken at den mest, og dere kan sikkert tenke på noen, den mest håpløse, som vi har sagt, den eller han eller hun vil aldri bli frelst. Og plutselig en dag så blir de frelst. Så sier du, wow, hva hendte? Ikke spør hva hendte. Det var jo Gud. Det var jo Gud. For det er kraft i hans navn. Se, Gud ga oss navnet Jesus. Navnet over alle navnene. I det navnet finnes Guds kraft. Hvorfor? Fordi han lever. Han er ikke død. Han vekker de døde til livet. Han vekker de døde til livet. Han oppvekker oss igjen. Hele tiden. Hele tiden. For snart mange år siden, du vet, når du starter og bygger en misjonsarbeid som vokser, så er det mange utfordringer, mange utfordringer. Og det skal jeg ikke fortelle deg om alle utfordringer. Men så jeg hadde en periode, når jeg var så trett på kvelden, så jeg gikk i seng, men så snart jeg la hodet på puden, så var jeg ikke trett lenger. Og så kjørte karusellene, og alle problemstillingene, bare kjørte. Og jeg kunne ikke finne ro, kunne ikke finne hvile, og de kjørte, jeg kunne ikke sove, jeg lå time efter time. Og vet du, det hjelper ingenting. Ingenting. Det ble kun verre. En dag så ble jeg så sinnet. Så jeg sa til du, djevel, du er ikke innbudt i mitt soverommet. Det er mitt soverommet. Det er min seng. Du har ingen plass igjen. And by the way, det her hus har du ikke bygd for meg. Det er jeg selv bygd ved Guds hjelp. Så nå skal du ut i Faderen, Sønnen og Helligåndens navn. Jeg førte ham ut til hoveddøren og åpnet døren, og så sparket jeg ham midt i... Ja, det begynner med R. Ut! Kanskje noen sier det er dårskap. Ja, men det er god dårskap. Det funket. Han kom ikke tilbake. Fordi det er kraft i navnet Jesus. Siden den dagen, når jeg går i seng, legger hodet på puta, du kan spørre Hanna, teller du til 10? Jeg har gått på 9. Sover. Det tar noen sekunder. Bang! Så sover jeg. Sover jeg. Jeg vet det er kraft i det navnet. Jeg vet at Gud vekker det døde til livet. Det umulige. Det håpløse. Hele Bibelen er full av det. Men du må tro det. Når du tror det, så må du speide efter det. Når du tror og speide efter det, så må du se efter det. Og så må du tale det ut. For det er liv eller død, velsignelse eller forbannelse i din munn. Tenk Guds ord. Tal Guds ord. Lev Guds ord. Amen. Amen. Så vi skal ikke dø. Når dagen kommer, så blir vi forfremmet til herligheten. Det er vårt håp. Det er et levende håp. Det er vanskelig å slutte, for det har lyttet så godt. Men det siste vitnesbyrdet, for å gjøre det litt morsomt da, selv om det er alvorlig. Jeg prekte i USA. Jeg var i en by som heter Destin, Florida. United Methodist Church. De hadde 3 gudstjenester på søndag morgen. Først var jeg nede på stranden. På selve stranden. Flotte strender. Og det var mange mennesker som kom. Den andre, de har en skole, kjempestor barneskole, som var inne i Aulaen, i hallen. Det var en sånn litt moderne gudstjeneste. Den tredje var inne i selve kirkesalen. Veldig, veldig flott. Og det var veldig bra, det var fantastisk. Så når jeg går ut, så kommer en dame hen til meg og sier, min mor hun er død. Kondolerer. Og så sier hun, i eftermiddag så skal vi ha memorial service, vi har minnestund. Kunne du være med? Jeg hadde ikke lyst til det, kunne jeg heller ikke. Så sier hun, ja men, kan du ikke be for min mor? Jeg sier, hun er død. Ja. Da har jeg litt problemer. Hvor er hun? Jeg mener, hvis du skal be for noen døde, da må jeg be for den døde.
Så jeg skjønte ikke riktig, jeg sånn, kjørte litt rundt utenomkring det og forsøkte å unngå det, det var litt besværlig. Og så sier han, ja, men Egon, du kan be for min mor, det er ikke vanskelig, hun ligger i veska mi. Ligger hun i veska di? Den var ikke så stor, den veska. Jeg skjønte ingenting. Men du skjønner, hun var kremert. Så det var asken hun hadde med til minnegudstjenesten. Om det så skulle være, jeg bare ikke fasken altså, men om det skulle være, kan Gud skape liv ut av aske? Han kan det. Han skapte alt det du ser med sitt ord. Det var tomt, det var mørkt, det var intet. Men med sitt ord, så sa han, det skal bli, og det ble. Og Gud taler fremdeles til oss og sier, det skal bli. Det skal bli. Det skal hende. Hvis du tror det, hvis du samarbeider med Gud, det skal bli. Om det skal hende nå, eller i neste uke, eller neste uke, eller neste måned, neste år, det skal bli. Gud holder sitt løfte. Gud, han er trofast. Gud, han er rettferdig. Gud, han er full av miskunn. Gud er nådig Gud. Gud er virkelig, Gud er levende. Så alt hva du har bruk for, som måtte være dødt, kan bli vekk til livet. Skal vi stå opp? Skal vi stå opp og be sammen? La oss stå opp. Og det må tilgi meg, jeg prek for lenge. Jeg vet jeg har prek for lenge. Men i Afrika preker vi aldri under en time. Og hvis vi gjør det, så finner de en ny predikant. Fordi det var for kort, og det er sant. Fordi hele livet i Afrika er sentrert om Gud. Vi har alle sammen bruk for Gud. Forholdene er så vanskelige. Så når vi kommer i Guds hus, så er det hele dagen. Far, du er vår far. Evig allmektige Gud og Fader. Jesus underviste oss at vi kunne kalle oss dine barn. Og det er vi. Fordi vi tok imot Jesus, vår frelser Herre. Vi omvendte oss fra våre synder. Vi ble født for nye. Takk fordi du er en Gud som gjør de døde levende, men også det som er dødt i vår liv levende. Jeg ber om at ditt liv akkurat nå, her og nå, blir vekket til livet i menneskers fysiske tilværelse og omgivelser. At du i denne uke som ligger foran oss, ditt livs overraskelse vil trede inn i våre liv. Og vi ser at det som har vært dødt, det blir vekket til livet. At vi får bønnesvaret. At du bringer legedom, bringer befrielse, helbredelse, tegn, under, mirakler. For slik er du. Derfor så takker jeg deg for ditt ord som følger oss og er vår hjerter, også når vi går hjemme. Velsign hver eneste ene til overflod, til mer enn nok, fordi du er Gud, elsker deg, den Gud som er mer enn nok. La ditt liv vekke liv, vekke liv, i Jesu navn. Amen. Takk skal dere ha, Gud velsigne dere. Takk.